Derfor har jeg gleden av å presentere Mari Bjørgan, og jeg tror dere kjenner pusekatten igjen. Vær så god. Katta mi var suveren, og vinkel og kvikk og ren. Antiseptisk, antirus, og Norges sunneste pus. Og slank og nett med lekre bein, og lånte meg selv i meg klein. Koktet meg på kryss og tvers, og halen sto rett til værs. Jeg var jo en norsk katt. Så norska, jeg endte med et hopp in die deutsche Pop. Ein hochte Liebe wie Glamour, farvel til Norge, fjell og fjord. Ein hochte Geld, blant svivelsted. Mein Gott, jeg ropte, og jeg skrek og holdt meg stadig like sprek som tystmaskin. Jeg bare smiler internasjonalt. Og løper i svime, time etter time. Ja, det er fenomenalt. For å holde formen. Alla bara hoppa! Alla bara hinka hoppa! Alla bara hoppa! Bare stå på, stå på! Ha, ha, ha! Stå på, gå på! Alla bara hoppa! Jeg diger deg. Entusiastorna! Kirikirikirikap! Kirikap! Jeg vinter på mammaen min, ja. At vi tror at vi tror at du bare tror at det er barnåret, barnåret og... Ja! Barnåret! Og vi tror at du... Pappaen min, vet du? Han... Pappaen min, han er da... Kommer ikke mammaen min snart da? Hadde noe av det? Nå må jeg tisse av meg igjen, ja! Det er slike ting som hender. Jorden snurrer rundt som før. Jeg vil finne nye venner. Det er så de ser og hører. Og VG har en ny forklaring. Imot hva pressen har å gi. Man blir berømt, man blir bedømt.